Simon, hein. Doğru teyze. Tokum sabit. Jeg skal campe rett under her. Så jeg har ikke lyst til å ha den her tyri-greiene her hengende over hupene. Så er det også veldig bra vi. Kort og fint. Salg, on sale. Feltseng. Luksus. Salg, felsport.no. Man bruker penger på bil, hytte og båt. Dette er meg.